Da jeg samlet her med områdelederen på offshore sjøfart, vi er klare for å samle alle på offshore sjøfartområdet på norsk sokkel, norske farvann, inn under en felles tariffavtale i SAF. Ja, vi er i gang. Vi har lagd støtteskriv og sendt til alle klubbene i SAF. Vi ønsker å ha støtte fra dem, og de er veldig villige. Det ramler inn med støtteerklæringer, og det er spennende. Det blir spennende i 2024. Da har vi faktisk hentet noen streikevester her inne på huset, så vi begynner å gjøre oss klar. Den støtteerklæringen jeg har fått er utrolig viktig for oss, og vi er umåtelig takknemlige for all den støtten vi har fått, og vi håper vi får flere frem igjen. Vi skal ha en samlet tariffavtale for sjøfolk, og vi ønsker å ha det nå i 2024. Området sjøfart er klar for kampen og skal ha tariffavtale i 2024!